God dag. Klokka er 7:45 på morgenen. Søndag 10.11. februar. Og det blåser mye. Så derfor har jeg tatt med det gamle kameraet da, for da har jeg... Jeg tror jeg har en bedre mikrofon, så du slipper å få all vinden inn på mikrofonen. Det vil vi se når det blir video av det. Nå går det ned til stranda. Morning! Har det bra. Ja, ja. Ja, ja. Bra, bra. Mange skandinavere på stranda i dag. Så da tenkte jeg ville spørre de om de vil sende en hilsen hjem. Jeg er på vei allerede hjemme. Vi savner dere alle sammen. Det skal bli underbart å treffe dere igjen, fast her er helt fantastisk nede. Skulle ikke ville missa det. Men jeg vil ikke missa dere heller. Hei då, Meje. Du, jeg får passe på å hilse hjem. Da har vi en masse folk i det snøige jeg kaller Sverige. Hallo. Hej Nina och Vega, hoppas ni har det bra hemma i snön. Vi har i alla fall toppen. Hej hej! Hej allesammen! Vi har det riktigt, riktigt gott. Ingenting att säga? Ingenting. Följer det va? Hej alla vänner! Här kommer en varm hälsning från Phuket, Thailand. Vi har det jätteskönt och vi längtar inte hem med enda dugg. Såg på telefon att det var minus 10 grader idag. Så vi har nog 35-40 grader. Runt 30 grader varmt. Så att ja, vad utan det inte. Hej hej! Hej hej! Kommer snart hem. Det är kyla. Hej YouTube. Det er varmt og dejligt, men det lufter lidt i dag. Det er skønt. Hvad kan vi mere sige? Lidt skal vi have en is, tror jeg. Ja. God dag. Tror man vil sende en hilsen til Sverige? Ja, naturligvis. Man kan bare hjemme og skotte lidt snø. Vi har det altså godt her. Næste vecka skal vi på en ny fisketur, sant det? Planen er lagt. Planen er lagt, ja. Frem til 4 i kveld, eller vann. Vi fikk en bra fisk sist. Fikk vi 28 stykker. Store da? Ja, det må fra denne her til denne her ungefær. Og det er uten ljug. Og det er uten ljug? Hva faen? Med ljug da, hva blir det da? Nei, du vet du er 40 på en stund. Ja, nå er jeg på vei bort en danske som ønsker å være YouTube-stjerne. Så når han ser et kamera, så slutter han aldri å prate. Da står han bare og gjør seg til. Han heter Søren. Da skal vi se hvordan han har det. Borte her, det er langt ifra meg. Borte han. Velkommen til mit kontor. Det er hårdt at være på arbejde, men nogen skal jo passe radioen.
Ja, Søren ønsker å sende en hilsen hjem. Til alle de kvinner jeg har kjent. Oi, Benny. Det ble jo en egen video. Den ble lang. Det ble en lang video. Ja, men hej med jer. Hvem I så er nær. Send flere penge. Tak. Stor ballade. Stor opstandelse. Der har været en kvælerslange, som blev slået ihjel. Og den var i hvert fald 1,5 meter. Men den var ikke tykkere end sådan. Men den kom lige her ved træet. 4 meter fra mig. Lige der. Og så stak den af. Men blev fanget af en af strandgutterne. Og han slog den ihjel. Så jeg har fået lov at få den. Så jeg kan få lavet et bælte. Slangeskindbælte. Det manglede jeg faktisk. Så en stor drama. Men det endte godt, og jeg får et nytt bilde. Ja, så det jeg sa på veien hit, det stemmer. Men vi holder jo den slanke linje, så jeg prøver å la være. Den slanke linje prøver vi flere å holde, men ja, jeg synes det går bra. Jeg vegget meg etter jeg har vært på toalettet på morgenen, jeg har gått ned 600 gram, så det var... Ja, nå er det litt manet der i sjøen. De er jo ikke farlige da, men de er litt geléaktige. Mange som ikke liker de. Så bare kaster de vekk. Nå ble det en kald is i varmen. Levert av Ole. Han går noen kilometer om dagen og selger is. Men det er god is her da. Dette er vel noe saftis. Veldig kald. Og god. Ha det. To eat. What do you eat? Let me see. Oh. Red inside. Det var dagens video fra stranda. Får håpe at det var mindre vindstøy på denne videoen enn forrige. Men sånn som det har blåst, så er det vel ikke til å unngå at det blir litt forstyrrelser. Ja, da var filmen slutt for i dag. Så da er det bare å gå på rommet, og det er jo ikke så vanskelig å kjenne igjen, for her har det vært folk og hengt opp bildet. Så der bor jeg. Ha det bra.